Det jeg liker best med jobben min er at det er en meningsfull og givende jobb. Den byr på mye gode opplevelser i direkte kontakt med brukerne. Og mange utfordringer, sånn for å bruke faget sitt på en god måte. Det er kjempespennende å ta imot nye brukere, bli kjent med dem og finne ut hva som fungerer for hver enkelt. Her i boligen som jeg jobber, det er en fantastisk arbeidsplass, et stort fagmiljø. Det er et godt tverrprofesjonelt samarbeid som dekker alle områder som brukerne har behov for. Arbeidshverdagen min er veldig variert, fra direkte brukerkontakt til administrative oppgaver. Vi har alt fra medisinhåndtering til faste turdager, møtevirksomhet med andre faginstanser. Og vi bruker mye tid på å kartlegge og iverksette tiltak. Det er gode muligheter til å holde seg faglig oppdatert. Det blir tilrettelagt, og vi får god støtte både fra ledere og andre kollegaer til å blant annet ta videreutdanning. Det er gode turnusordninger, blant annet med individuelt tilpasset turnus, som gir med en fleksibel hverdag. Og så finnes det goder som blant annet sikkerhetstillegg. Det beste med jobben min er å bidra til at andre skal få mestre sin egen hverdag, og legge til rette for gode opplevelser, god livskvalitet og god helse.